Ok. Det er sikkert utfattelig tete, sant, han har vært. Jo. Hei, dagen. Da er vi ute og går tur. I dag er det faktisk så kaldt som... Det var 9 minus når vi parkerte, men at man skjønner at det er mye kaldere. Sånn, typ 10 minus. Det er gåtur nummer 2 denne uka her, faktisk. Mens vi klargjør treningsprogrammet som vi skal gjennom. Og da kommer det en egen video på. Så... det er kaldt. Brr. Men i dag kan vi ta med oss ordentlig kamera på tur. Så vi går. Og det håper jeg dere er med på. Takker en litt frisk gåtur, selv om det er iskaldt ute. Så er det bare å lese med superhjertøy og sånt. Så blir det rå, vet du. Så nok prating. Mer going. Gått en tur på Midtsandtangen. Solskjein heter det. Det var ganske kaldt, men det er ganske frist også. Så jeg satt, håper dere har sett pris på denne type vlogger. Det er veldig gøy å lage dem og veldig gøy å filme dem. Vi må jo gå ekstra for å gjøre det. Dette blir cirka en halvtimmes tur. Og i 10 minus tenker jeg det er greit, i og med at vi har gått tidligere uka. Så hvis dere liker det, så gjerne kommenter. Lik og abonner og alt sånne kule greier. Så ses vi i neste video, som blir gjennomgang av det nye treningsprogrammet. Så kjør på! Jeg er flink å trene, og så snakkes vi!